et lite rom, og jeg har en veldig hyggelig krok som jeg har innredet med en madrass og noen puter, og der setter jeg på et litt stearinlys. Selv om jeg ikke ser det når jeg lukker øynene, men det er egentlig mest for å skape den stemningen. Og så setter jeg meg i en behagelig stilling. Jeg setter meg på madrassen oppå noen puter, og sånn, så jeg sitter behagelig og ikke får vondt i ryggen og sånne ting. Det skal ikke være noe som er ubehagelig i kroppen min som forstyrrer meg. Og så sitter jeg der, og det eneste jeg gjør, det er egentlig å puste og legge merke til av og til hvordan jeg puster. Og så er Kristin Flod i stillhet, i et rom for stillhet. Og hva skjer her? Ja, det er det vi skal prøve å finne ut. Hvorfor søke stillhet? Hensikten er egentlig at vi bare skal falle til ro og sitte stille og være sammen med oss selv. Og det er på en måte det viktigste, å ta seg den plassen. Og det er i begynnelsen så er det vanskelig, det blir lettere etter hvert. Men i begynnelsen er det vanskelig, og fortsatt innimellom for meg kan det være vanskelig. Går det an til å si noe mer om hva akkurat den stillheten er for noe? Altså, stillhet er jo helt stille, men det er en sang som heter Sound of Silence. Er det likevel en slags, er stillheten på en måte en slags lyd, eller hva skal man si? Det er interessant at du spør om det, fordi at et kapittel i denne boken heter Et liv i stillhet. Der møter jeg en kvinne som ble født døv, og som etter hvert som hun vokste opp lærte seg å snakke, så hun ble faktisk en veldig dyktig barnepsykolog, blant annet. Og hun forteller om det som hun kaller for sangen i stillheten. Når stillheten synger. Og det er veldig interessant at du spør om det, fordi at hun mener jo at i den dypeste stillheten så er det noe som strømmer eller som synger. Og det er jo noe, jeg spør henne om det, hva dette er for noe, men hun greier jo ikke å beskrive det med ord i den forstand, fordi det er en erfaring først og fremst. Mm. Så det er jo mange av disse små tingene som oppstår i oss når vi velger å skape det lille rommet jevnlig, så blir vi mer kjent med det som stiger opp fra innsiden. Og ofte så har de ikke noe ord, vi har ikke noe ordforråd for det. Vi har ikke noe, kanskje bare mystikerne i den kristne tradisjonen hadde en dialog, et ordforråd omkring det store og som oppstår i det stille rommet. Jeg vet ikke. Jeg har lest eller hørt om bymennesker som har nærmest har fått panikk når de har opplevd absolutt stillhet, for eksempel i naturen, da de sprunget full fart tilbake til CD-spilleren eller til radioen i bilen. Hva er det som skjer da når for eksempel et menneske reagerer på denne måten, at du kommer ut i, eller inn i stillheten, og så blir det for sterkt på en måte? Det er veldig sterkt for en del mennesker å ha det helt stille, fordi de merker sin egen støy, sin egen indre støy. Og den kan være utrolig ubehagelig. Fordi det stille rommet, det er jo på en måte nakent. Så det legger mye av det vi bærer inni oss, det legger det nakent. Det er riktig, akkurat som du sier, det kan være veldig vanskelig for noen, så de flykter tilbake til støyen. Fordi når det er støyende, så slipper de å se hva de bærer på inni seg. Og det kan være veldig store smerter også, som tilhører deres liv, som kanskje ikke kan slippe ut alle sammen på en gang. Som må slippes ut litt og litt og litt av gangen. For en tid tilbake hadde Mellom himmel og jord besøk av TV-journalisten Oddgeir Brurseth, mannen bak NRK-suksessen Der ingen skulle tro at noen kunne bo. Han snakket også blant annet om stillhet, og fortalte en historie om en mann som bodde langt inne på vidda, uten lyd av TV og kjøleskap. Han hadde ingen strøm. La oss høre litt på den. Og så legger han til at en gang så fikk han besøk av en tysk turist, en kvinne, som spurte om å få ta bilde av dette spesielle huset, og som etter hvert også spurte om hun kunne få komme inn
og se seg om der, og gjestfri som han er, så sa han selvsagt ja til det. Og så satt hun lenge i ro og lytta. Og så sier hun, her er så stilt, her må Gud bo. Tror du, Kristin Flod, at Gud bor i stillheten? Jeg er jo ikke spesielt tiltrukket av gudebegrepet, fordi jeg ikke tilhører noe trosretning. Sånn at for meg er det veldig vanskelig å svare på det spørsmålet. Mm. Selv om jeg faktisk har et eget kapittel her i boken, som heter Guds ansikt, spørsmålstegn. Og hvis jeg får lov til å bruke det begrepet i stedet for, ja, så er jeg litt mer, så føler jeg meg litt mer hjemme. Bruk det begrepet som passer for deg. Ja, fordi det du da spør meg om, det er, kan Guds ansikt dukke opp i denne store stillheten? Personlig så opplever jeg at jeg kommer i kontakt med noe mysteriøst, noe som er, som tilhører på en måte tilværelsens store mysterium, som jeg ikke kan svare på, som ikke tankene mine kan nå, som er større enn meg, som er enormt avansert, som kanskje bare er et naturprinsipp. Ja, jeg vet ikke, men det er enormt, og det er mektig, og det er mystisk. Om dette er et av Guds ansikter, eller om noen velger å kalle dette for Gud, så må de gjerne gjøre det, men jeg personlig opplever mye sterkere at det tilhører et uforklarlig mysterium, men at det mysteriet faktisk eksisterer rundt meg hele tiden, og at jeg kan erfare det og oppleve det nærmere meg selv når jeg er i kontakt med stillheten, ja. Du skriver at det er ingen dogmer i stillheten. Hva mener du med det? Jeg mener at i stillheten er alt helt naturlig. I stillheten er, jeg vil ikke si alt lov, fordi det handler ikke om lover. Og alt som man får kontakt med i, etter hvert som man nærmer seg en dypere form for stillhet, tilhører naturen, tilhører oss, tilhører mennesket, tilhører livet og universet, for den saks skyld. Det er en annen ting også. Dogmer er jo på en måte læresetninger eller måter vi skal være på for å oppnå noe, eller de følger visse regler og lover og sånn. Reisen mot stillheten handler ikke om lover og regler, dogmer, hva som er riktig og galt. Stillheten inviterer til en helt åpen tilstand der alt er naturlig, og der alt kan få lov til å være til stede. Og det er det jeg egentlig mener, ja. Mm. Du sa at du har vært opptatt av dette med stillhet i 20 år. Kan du si litt om hva stillhet har gjort med deg og ditt liv? Jeg er en akademisk person med universitetsutdannelse og har hele den intellektuelle bakgrunnen. Så det var vanskelig for meg å forstå at jeg kunne få informasjon fra andre steder enn fra hodet mitt. Men når det begynte å roe seg ned, så begynte antennene mine å bli mer skjerpet. Og det er en spesiell kvalitet av informasjon som kommer innifra, og som jeg opplever at jeg har mye mer tilgang på i dag. Den hjelper meg i alle mulige slags avgjørelser jeg skal ta, av hvilken retning jeg skal gå, og hva jeg skal gjøre i forskjellige situasjoner. Ja. Samtidig så er det en annen ting også som jeg synes er veldig interessant, og det er at det er akkurat som jeg legger merke til mange flere ting i dag, sånn oppmerksomheten er blitt skjerpet, og jeg ser små
detaljer. Jeg legger merke til spesielle ting ved menneskemøter. Jeg er mye mer våken, kan man si. Selv om jeg ikke er våken i en sånn spirituell forstand, så er jeg mye mer oppmerksom. Og den måten som jeg opplever meg selv være oppmerksom, den gir meg mye mer glede. Og det synes jeg kanskje er egentlig det fineste av det jeg selv har opplevd på denne reisen. Det er at jeg blir glad for små ting. Ting som kan være ubetydelige på overflaten, men som gir en klang av glede. Det er egentlig essensen av det som jeg selv kjenner da, i livet mitt.